Kommer og går, ja. Skal jeg se på deg eller i kamera? Ja, bare se på meg, du. Ja, vi er da familien Halvorsen, så her bor vi. Vi bare leier da, så... Leie eller eie, det er jo liksom... Auda. Bestefar! Åja. Hallo! Hvordan gikk det? Sa dere noe om meg? Nei, de filmer nå, så... Blir det bra TV? Ja, her kan vi kanskje slutte å filme. Det er lett å være nær, selv om du er langt unna. Det er bra. Vanligvis.